seier I denne kampen kunne Vålerenga ha begynt å trekke litt fra de andre I serien. Storhamar på sin side hadde et ydmykende nederlag fra lagenes første møte å hevne. Det var utgangspunktet for kampen I Storhamar ishall I kveld, og det var ikke noe dårlig utgangspunkt skulle det vise seg. Det ble en jevn og tett match med driv I, der Storhamar kom best I gang. Her har Vålerenga en spiller utvist, og Jarl Eriksen må ta fram flere toppredninger på skudd fra Åge Ellingsen og Jon Roar Nordstrøm. Det var tett hockey med drøssevis av sjanser vi fikk servert I første periode. Etter disse sjansene fra Storhamar det Vålerengas tur, og de skal også få en dobbelt sjanse som ender med Frank Vesterengs skudd over. Det sjelden det blir avfyrt så mye som 24 skudd mot ett mål I en periode. Men det var hva Jarl Eriksen I Vålerenga-målet måtte ta seg av I første periode. Her det Arne Bergseng som har muligheten, men Jarl Eriksen tok absolutt alt og var årsaken til at det fortsatt sto 0-0 etter første periode. Hjemmelaget hadde ført spillet, og det kom som en naturlig utdeling da dette skjedde rett fra start I andre periode. Først det Peter Maddak som snurrer rundt på I midtsonen. Omsider finner han Erik Kristiansen, hvem ellers, og han sklir fram en scoring 1-0. Det ser så enkelt ut, men det gir ledelse 1-0 til Storhamar. Erik Kristiansen toppskårer hos Storhamar. Men nå fikk endelig Vålerenga fart på skøytene, og til dels på pucken. Og da fikk Storhamar virkelig problemer med å henge med I svingene. Her Storhamar-forsvaret ute og svømmer. Det skudd både fra Thor Helge Eikeland, Lars Bergsteng prøver seg, før Øyvind Løsemoen får åpning. Og det gir 1-1, og VIF virkelig I støtet. Vålerenga holdt et klart grep om kampen gjennom det meste av andre periode, og mange fryktet at det var et tidsspørsmål når hjemmelaget skulle sprekke. Men Storhamar klarte å komme tilbake mot slutten av perioden og legge nytt press på Vålerenga-forsvaret. Det Stig Johansen som plasserer en retur fra Åge Ellingsen opp I nettaket, 2-1 til Storhamar når andre periode slutter. Tredje periode hadde bare så vidt begynt da Storhamar satte inn et nytt støt som førte til en meget psykologisk viktig skåring. Det Jan Tore Rønningen som skyter langskudd, Erik Kristiansen styrer inn og det gir 3-1 til Storhamar. Det ble en meget spennende og dramatisk siste periode. Vålerenga måtte angripe med alt de hadde. Og Espen Knudsen, han gjorde det helt alene. En fin enkelt prestasjon, sterk arm og setter inn redusering til 2-3. Var Jarl Eriksen god I Vålerenga-målet I første periode, så var ikke Svein Harald Arnesen dårligere hos Storhamar I siste periode. En rekke redninger av denne klassen gjorde at han ble kåret til Storhamars beste spiller I kveld. Vålerenga måtte altså angripe, og det ga kontringsmuligheter for Storhamar. Her det Erik Kristiansen som danser seg fram til et skudd, men Jarl Eriksen med. Og enda noen eksempler på underholdningsverdien I dette oppgjøret. Her det Peter Maddak som på kontringsforsøk. Jarl Eriksen som vanlig god. Så det Erik Kristiansen som får sjansen. Men Jarl Eriksen også der. Men følg med, det ennå ikke slutt. Nye kontringsmuligheter for Storhamar. Her det først Knudsen som forsøker seg for Vålerenga igjen. Men så kommer Storhamar på ny kontring. Og det Pål Kristiansen som bruker kortvante. Og det Stig Johansen som dundrer til og setter inn 4-2 I en meget underholdende og spennende kamp I Storhamar ishall I kveld. 4-2 til Storhamar over serieleder Vålerenga.